Da er vi fulltallige. Når det gjelder dagens innkalling, det noen merknader til den? Det det ikke, da den godkjent, og vi fulltallige og møtet satt. Når det gjelder dagsorden, så det meldt inn tre spørsmål og en interpellasjon. Interpellasjonen står jo som på innkallingen, men spørsmålene tar vi først. Og så det også omdelt noen notater og forslag, og ikke noe tilleggskart. Da det tre spørsmål fra representantene Harald Sævareid, Kari Seljelid og Odd Roar Christensen. Jeg foreslår at vi begynner med representanten Harald Sævareid. Vær så god. Takk, ordfører. I Budstikka 29. august skriver tidligere kommunalsjef Filtvedt et innlegg hvor han hevder rådmannen ble satt under press av leder av sektorutvalg Levekår til å utelate vesentlige sider i en utredning om avfallshåndtering. Ordfører, i et demokratisk perspektiv dette svært betenkelig. Hvis dette medfører riktighet, fratar dette de folkevalgte muligheten til å fatte en best mulig beslutning til beste for befolkningen. Rådmannens saksgrunnlag danner den kunnskapsbase de folkevalgte har som grunnlag for sine politiske beslutninger. Hvis en utvalgsleder overprøver administrasjonen i forhold til hva som viktige saksopplysninger i en sak, undergraver dette den helt nødvendige politiske debatt og beslutningsmyndighet. Ifølge Budstikka uttaler utvalgsleder at hun ikke husker denne saken. Ordfører, dette finner jeg særdeles underlig, i og med at det å overprøve en rådmanns saksframlegg og fakta kan sidestilles på mange måter med et demokratisk overgrep mot andre partier og velgere, og det vil være naturlig å huske en slik handling, med mindre dette mer vanlig enn jeg tror og håper at det er. En politisk uenighet et gode for et demokrati. At man blir stemt ned i politiske spørsmål likeså, der har jeg god erfaring. Men at en politisk aktør benytter sin posisjon for å hindre kunnskap og informasjon, vil alltid undergrave våre politiske idealer. Mitt spørsmål, ordfører, todelt og lyder: kan ordføreren bekrefte eller avkrefte påstandene Filtvedt kommer med i Budstikka? 2. Vil ordføreren ta initiativ til at kontrollutvalget behandler denne hendelsen, slik at vi får belyst denne saken grundig? Takk. Da vil ordfører Lisbeth Hammer Krog besvare dette spørsmålet. Vær så god. Krog. Jeg har først lyst til å si at det et meget alvorlig spørsmål som nå stilt. Det kommunale styringssystemet bygger på et prinsipielt skille mellom politikk og administrasjon. Det og skal være en klar arbeidsfordeling mellom politikk og administrasjon, og i dette systemet skal administrasjonen være en uavhengig og nøytral utfører og iverksetter som reguleres av formelle regler, politiske vedtak og signaler. Rådmannens hovedfunksjon etter kommunelovens bestemmelse paragraf 23 å være administrasjonsleder og ansvarlig for forsvarlig saksforberedelse og iverksetting av vedtak. Rådmannen har ansvar for å påse at de saker som fremlegges for folkevalgte organer forsvarlig utredet. Når en sak ferdigbehandlet, / godkjent av rådmannen, oversendes saken til politisk behandling. Det vil si at fra da av saken administrativt ferdigbehandlet. Etter at saken godkjent og oversendt fra rådmannen, videresender ordføreren saken til rett organ. Deretter det lederen av vedkommende folkevalgt organ som setter opp organets dagsorden. Eventuelle endringer etc. i saken vil fra nå av fremkomme som politiske forslag i møte og vedtak innstilling til saken. Rådmannen har også adgang til å beriktige eller gi tilleggsinformasjon. Så til det konkrete spørsmål nummer 1. Jeg vil bekrefte at det har vært dialog
mellom utvalgsleder Toril Heggen og tidligere rådmann under forberedelsen av denne konkrete saken, og at hun også hadde et utkast av saken. Da saken ble endelig godkjent av rådmannen og oversendt til politisk behandling, kan jeg avkrefte at saken har blitt endret. Det er gjort undersøkelser i hva som kan ha skjedd i denne type sak. Hendelsesforløpet er fra juni 2010, forrige kommunestyreperiode. Vi kan ikke se at dokumentasjonen som ligger i vårt saksbehandlingssystem, omtalt som loggen, at det skulle være gjort feil eller noe irregulært i denne saken, som synes fremkomme i loggen. Det er dokumentert at saken er behandlet i administrasjonen, og at det etter at saken ble sendt fra kommunalsjefen, har vært tatt opp i et direktørmøte, og at den etter dette har blitt revidert. Deretter er saken godkjent av rådmannen. Rådmannen kan endre saken helt frem til godkjennelse, oversendelse til politisk behandling. Til spørsmål nummer to. Jeg ser det som positivt at kontrollutvalget av eget tiltak vurderer å ta opp saken. Takk. Takk for det, Hammelkrog. Da er det anledning til et tilleggsspørsmål, begrenset inntil ett minutt, og da et tilleggssvar også. Vi kjører jo vanligvis ikke noe ordskifte i forbindelse med slike spørsmål. Vær så god, Sævareid. Takk, ordfører, og takk for et fyldig svar. Det var et par ting som jeg likevel vil prøve å henge meg litt opp i. Og det er det at det skjedde en viss endring i saken etter at den ble sendt til kommunalsjef og før rådmannen endelig godkjente saken. Det skulle vært veldig greit å kunne da vite litt mer konkret om hva var dette her. Fordi at hvis det blir lagt tillegg inn i en sak ytterligere informasjon, så kan det være av folkevalgtes interesse å få. Men hvis det fjernes informasjon, så vil jo det definitivt undergrave de folkevalgtes mulighet til å fatte gode vedtak for innbyggerne. Og det er, så vidt jeg kan skjønne, jeg ble litt usikker på i hvilken grad ordføreren bekreftet at det var at den kommunikasjonen og kontakten mellom i perioden mellom at kommunalsjefen sendte den saken videre og den ble endelig godkjent av rådmann, om den var en samrøre mellom politisk og administrativt nivå. For dette er, så lenge vi har en formannskapsmodell, så er dette så grunnleggende viktige saker vi har. Og kanskje også veldig tydelig i en sak som til de grader har brukt lang tid gjennom et politisk system. Så at vi kan få litt klarere der, og jeg håper på en måte at ordføreren da også ikke bare håper at kontrollutvalget gjør det, men oppfordrer kontrollutvalget til å belyse denne saken nøye, fordi at dette er, altså hvis ikke politikere har tillit til systemet, så har ikke velgerne våre tillit til systemet, og det kan vi ikke leve med. Takk. Vær så god, Hammerkrog. Takk. Ja, det fremkommer i loggen at denne saken har gått frem og tilbake på det administrative nivå. Det jeg vektlegger også i denne saken, det er at da saken ble ferdigbehandlet fra rådmannen til forrige ordfører, så er ikke saken gått tilbake eller blitt endret. Men det har vært en dialog mellom Toril Hotheggen og rådmannen, men saken også har vært på det administrative nivå. Det har Toril Hotheggen meddelt meg og fortalt meg at hun har kommet med innspill. Og det er det jeg vet nå. Og på hvilken måte rådmannen har valgt å gjøre endringer på bakgrunn av de innspillene, de detaljene kjenner jeg ikke til. Men det er veldig viktig å også kunne si at rådmannen står jo fritt til og har et ansvar og plikt til å gjøre de endringene hun eller han finner for godt. Ja, takk. Takk skal du ha for det. Da er vi ferdig med spørsmål nummer én. Og neste spørrer er Kari Seljelid fra Arbeiderpartiet. Vær så god, Seljelid.
Trykk på knappen, kanskje. Takk. Ordfører, konsekvenser av gjengs leie for aldersboliger mitt spørsmål. Bærum kommune har nå kartlagt hva gjengs leie innebærer for ca. 200 aldersboliger. Oppgaven var å beregne husleie i forhold til markedet og leilighetenes verdi. Og konsekvensen av tilpassning av husleie tegner seg til å bli meget dramatisk for de beboerne. De fleste har bodd i boligen i flere år og er vant til en husleie samsvar med sin økonomi. Det er derfor de er leietakere. Beboerne er gamle mennesker, mange er minstepensjonister. En dobling av husleie, 100% økning, fremstår som helt uakseptabelt, uforståelig, og alle reagerer med den største fortvilelse. Boligkontoret har nylig hatt samtale med beboerne av aldersboligen og gitt råd om muligheter for bostøtte hos Husbanken, NAV og eventuelt Bærum kommune. Det er fint at alle de gamle dette gjelder får råd, men det hjelper ikke på situasjonen eller økonomien. Mange vil trenge økonomisk støtte og eller henstand med husleieøkningen. Alle opplever dette som uverdig. De hadde ventet at Bærum som en god kommune å bo i hadde avventet husleieøkning til nye beboere. De lurer på om en så rask og stor heving av husleien er i tråd med husleielovens bestemmelser. Spørsmål, er det virkelig slik at husleieøkningen blir omtrent 100% for alle? Hvordan kan husleieøkningen gjennomføres alt fra november før mulighet for bostøtte er klarlagt? Er dette hjemlet i husleieloven? 3. Tas det hensyn til den enkeltes betalingsevne, for eksempel ved betalingsutsettelse? Og 4. Hva kan Bærum kommune bidra med økonomisk for denne gruppen? Og et siste spørsmål, når kommer denne viktige saken til politisk behandling? Takk. Takk for det. Da er det rådmann Hans Christian Lingsom som svarer. Ja, ordfører, sak om gjengs leie og kommunal bostøtte ble behandlet i formannskapet i november 2009. Og alle nye leietaker i kommunale boliger innflyttet etter første dette år, så om lag 200 personer, har underskrevet kontrakter i tråd med gjengs leieordningen. Og fra 1. november vil 200 beboere som har hatt kommunal leiekontrakt i over 12 år få gjengs husleie. Her har 41 i aldersboliger. Over de nærmeste 3 år skal det innføres gjengs leie på samtlige boliger i henhold til med grunnlag i husleieloven. Det er 7 boliger som får en økning på ca. 100%. Og snittøkningen for de 41 aldersboligene er 44,5%. Og i snitt 2000 kroner per aldersbolig. Boligene med størst økning har hatt uforholdsmessig lav leie. For eksempel en toroms som har økt fra 3200 til 6400 kroner per måned. Enkelte beboere har store leiligheter, for eksempel en person i en treromsbolig, noe som fører til stor økning. Beboerne fikk varsel allerede i januar 2012 om at husleien vil bli endret på bakgrunn av en taksering av boligen, og at gjengs leie blir innført. Og varslingsfristen er overholdt i samsvar med husleielovens krav, og videre har kommunen valgt å legge seg på samme varslingsrutiner som Oslo kommune, en ekstra forhåndsvarsel på 2 måneder før, slik at leietakerne får vite den eksakte husleien. Kommunen har styrket sin beredskap rundt boligkontoret og bostøtteordningen, og det er meningen at man skal få klarlagt sin eventuelle rett til bostøtte før 1. november i år. Betalingsevne vil ligge til grunn ved en eventuell betalingsutsettelse, og boligkontoret tilbyr de kommunale leietakerne økonomisk rådgivning og hjelp med å finne løsninger til dem som trenger det. Leietakere som får en uforholdsmessig stor prosentvis økning blir kontaktet direkte. Etter formannskapsbehandlingen i 2009 ble sak om konsekvensene ved innføring av gjengs leie og innretning på den nye kommunale bostøtten lagt frem for sektorutvalg bistand og omsorg. Her fremkom også inntektsgrenser og nivå for kommunal bostøtte for økonomisk vanskeligstilte i kommunale boliger. En spørsmål om innføring av gjengs leie og konsekvenser for beboerne i aldersboliger ble også besvart i eget notat til sektorutvalget 10. april i år. I den forbindelse opplyste rådmannen at evaluering av ordningen ved innføringen av gjengs leie og kommunal bostøtte vil bli lagt frem for politisk behandling i løpet av høsten dette år. Takk. Oppfølgingsspørsmål?
Jeg kan bare takke for svaret, ordfører. Dette var så mange detaljer at jeg håper at det mulig å få det skriftlig. Det viktige for oss at de som virkelig får betalingsproblemer her, får hjelp. Men jeg må si som en politisk kommentar at det for disse gamle å gå på kanskje NAV for første gang i hele sitt liv, det oppleves særdeles vanskelig. Ordfører, jeg håper denne saken kommer opp til politisk behandling når vi nå ser konsekvensen av hva gjengens leie Vi må innrømme at veldig få i denne salen har visst hva det egentlig innebærer. Takk. Takk for det. Da det neste spørrer i dag. Det Odd Roar Christensen. Vær så god. Tusen takk, ordfører. Jeg har et spørsmål til rådmann som gjelder trafikksikkerhet og skolevei. Jeg sitter i sektorutvalg barn og unge, og der vi både forpliktet og opptatt av skoleveien til våre barn og unge. Spørsmålet gjelder avisoppslaget i Budstikka onsdag den 5. september, der nabo og foreldre krever ekstra tiltak for området Snoveien og Høvikveien. Dette ifølge Statens vegvesen en vanskelig kurve å håndtere, og samtidig sier de også at det ikke har vært noen ulykkespunkt de siste årene. For et par uker siden smart det faktisk på dette stedet med fire personer til sykehus. Ja, også i 1999, 2005, 2007 og 2010 var det ulykke der. Bærum Trafikksikkerhetsforening mente allerede i 2009 at her krevdes det hastighetsregulerende tiltak. De påpeker også at det stadig foretas grisekjøring der. I Budstikka har dette stedet vært omtalt helt siden 1993, og ja, noe gjort med veien, men langt fra nok. Snart kommer vinteren, og snart kommer flere unger ut i veien. Derfor mener både beboere og foreldre at nå må det etableres eventuelt fotobokser, redusert fart eller fartstumper. I 2009 ble det registrert rundt 11 000 biler i døgnet, og i dag det atskillig flere. Dette er blitt en meget belastet vei, spesielt i rushtida da man skal både inn og ut på E18. Sist og ikke minst av hensyn til skolebarna. Fra neste sommer vil Høvik skole åpne igjen etter stor ombygging, og da vil det komme tilbake mange unger på disse veiene, og sikkerheten for ungene og de myke trafikantene det jeg mest opptatt av. Derfor mitt spørsmål til rådmannen. Vil rådmannen allerede nå ta tak i dette år for våre veimyndigheter, slik at denne skoleveien blir sikker og klar til neste års skolestart? Og hvilke tiltak mener kommunen det bør gjennomføres her for å få trafikksikkerhet vei? Jeg begynner nå, for jeg vet at det kan ta tid. Takk. Takk for det. Det svarer også rådmannen på. Ordfører, Snoveien en fylkesvei. Statens vegvesen utbedret området for noen år siden med blant annet rekkverk mot fortau, og de anser at strekningen ferdig utbedret. Snoveien har ikke vært oppe på kontaktmøter med vegvesenet i den senere tid, og administrasjonen ikke kjent med at det foreligger planer for strekningen. Men administrasjonen har heller ikke fått bekymringsmelding fra FAU på Høvik skole om strekningen i den senere tid. Langs fylkesveinettet ligger det ikke fartstumper. Hastighetsregulerende tiltak benyttes kun i forbindelse med opphøyet gangfelt. Og dette en holdning administrasjonen som vedtaksmyndighet har lagt seg på i overensstemmelse med Statens vegvesen. Administrasjonen mottar mange henvendelser om redusert hastighet på fylkesveinettet. Sier administrasjonen ja til redusert hastighet i for eksempel Snoveien, kan det resultere i mange tilsvarende henvendelser, for eksempel for Kirkeveien, Stasjonsveien og Lomdalsveien, hvor skolebarn også krysser veien. En eventuell skilting med 40 km i timen vil kun ha en hastighetsreduserende effekt på, med ca. 2 km per time. En reell reduksjon i farten oppnås kun ved å anlegge humper. Og dersom administrasjonen åpner for det, kan det resultatet bli at store deler av fylkesveinettet på sikt blir skiltet med 40 km i timen og får fartshumper hver 200 meter. Dette vil skape store problemer for kollektivtrafikken og utrykningskjøretøy, og noe som lite ønskelig. I Snoveien sikkerheten for myke trafikanter ivaretatt etter at rekkverk ble satt opp i kurven, og ifølge Statens vegvesen kurven i Snoveien ikke et ulykkespunkt i Bærum kommune. Og Bærum kommune bør her overlate til Statens vegvesen å vurdere eventuelle tiltak. Oppsetting av automatisk trafikkontroll også et ansvar som ligger hos Statens vegvesen,
Kriteriene er svært strenge og innebærer blant annet at ulykkesfrekvensen skal være høyere enn gjennomsnittet for tilsvarende veistrekning. Men rådmannen vil be administrasjonen ta opp saken på neste kontaktmøte med Statens vegvesen og be om en ny vurdering av strekningen i lys av at Høvik skole åpner igjen neste sommer. Og rådmannen vil deretter melde tilbake til sektorutvalget, eventuelt til kommunestyret. Takk. Mange takk for det svaret. Ønsker representanten? Nei. Da går vi videre på dagens dagsordenssak 46. Det er godkjenning av to protokoller fra 30. mai og 20. juni. Da tar vi først 30. mai. Er det merknader til den? Det er det ikke. Enstemmig godkjent. 20. juni. Merknader til den? Daniel Walter? Ja, stemmer det. Jeg har en merknad til 20. juni, og da har jeg lagt merke til at jeg var bare halvveis til stede. Nemlig, hvis vi ser på listen, så har fornavnet mitt vært på møte, mens etternavnet mitt hadde forfall. Så vidt jeg kan huske, har jeg vært fullt og helt til stede, så det er noe som vi bør rette. Det passer da også med antall representanter. Takk. Takk for den rettelsen, og det er hyggelig at representanten gjør det på en litt humoristisk måte når det også er gjort på denne måten. Takk for det. Dette blir notert. Ellers antar jeg da at vi kan godkjenne også den protokollen med denne merknaden.